Ja, tack för välkomst. Det var hyggeligt att få komma till Bryne igen. Du vet, för oss så har gått på det så kallade landsgymnasiet i tid, så har ju Bryne varit något speciellt. Det måste ju ta en tur upp, gå lite i god tid upp och snu på palassen här, men det var ju då kompetenscenter eller ett eller annat. Så det var ju inte, det var ju något helt annat, men byggningarna är ju om det är samma, i alla fall i all huvudsak. Och då ber vi lite igen i sammen för vi går in i detta som vi ska pröva ha för oss. Kära himmelske far, vi vill tacka dig för att du har gitt oss ditt ord. Tack för att du har gitt oss ditt ord slik att man kan bli gjort vise till frälse vid tryna på Kristus Jesus. Och tack för att du har gitt oss ditt ord slik att du kan undervisa oss och vägleda oss i livet om allt det vi trenger undervisning och vägledning om. Och så nu vill vi i kväll särskilt få tacka dig för dessa så kallade pastoralbreven och detta som du skrev till Timoteus och Titus för att vägleda dig och som också till vägledning för oss. Och när vi ska arbeta med tankar ifrån dessa skrifterna så ber vi om uppenbaringsånd slik att ditt ord blir levande för våra hjärtor till gang för oss och till ära för ditt namn. Amen. Det som vi ska pröva att säga något om i dessa kvällarna denna vägen, det går ju på dessa så kallade pastoralbreven, särskilt dessa två till Timoteus, första och andra Timoteus brev, och det tredje av de så kallade pastoralbreven är ju Titus brev. Dessa tre breven, de är liksom en brevgrupp för sig själv som Paulus har skrivit, alltså två till denna medarbetaren sin Timoteus och det tredje till den andra medarbetaren Titus. Och når en høyere ordet pastoralbrev, så forstår en liksom en gang at dette må ha et eller annet med tjenesten i Guds rige å gjøre, arbeid i Guds rige på en særskilt måte. Det er skrevne på en særskilt måte til folk som har fått ansvar i den kristne forsamling, men med det er det jo samtidig brev til den kristne forsamling med tanke på tjenesten og arbeid og oppgavene i den kristne forsamling. Og vi skal prøve å hente fram noen aktuelle tanker derifra, innen vi prøver å aktualisere det litt inn i vår tid og på vår situasjon. Noe av dette som står i disse to brevene til Timoteus særlig. Det blir nok kanskje mest i det andre av brevene, men noe fra begge. Denne første timen i kveld, den kommer jo i stor grad til å være en slik en litt innledende time og øversiktstime, og så kommer vi mer inn på ting konkret etter hvert. Men vi begynner rett og slett med å lese de første fem verser som står i det første brevet til Timoteus. Og der slår på sett og vis Paulus an tonen for mye av det som kommer senere. Det er på sett og vis et innsteg, det er ikke bare en innledning av liksom starten, men liksom også samtidig et innsteg i det som skal sies. Han sier slik: Paulus, Kristi Jesu apostel, etter påbord fra Gud, vår frelser, og Kristus Jesus, vår von, til Timoteus, min ektefødde son i trua, nåde, miskunn og fred fra Gud, vår far, og Kristus Jesus, vår Herre. Da jeg drog til Makedonia, ba jeg deg om å være værende i Efesus, så du kunne formane visse folk til ikke å fare med framand lære, og ikke gi seg av med eventyr og endeløse ettertavler. Slikt fører snarere til unyttig strid enn til å tjene Guds råd til frelse i trua. Men endemålet for boet er kjærleik av et rent hjerte og et godt samvitt og en ærlig tru. Det kommer kanskje litt tilbake senere til dette når Paulus her presenterer seg som apostel.
Så det går ikke noe videre inn på nå, men det er liksom utover det bare understreker at når Paulus skriver disse brevene, så understreker han her som ellers i sine brever at han er apostel. Det vil si at han ikke er en vanlig emissær eller en vanlig teolog, men han er apostel. Det vil si han taler på Guds vegne på en særskilt måte utifra det oppdrag han har fått. Og så vender han seg her til Timoteus, som han da omtaler som min ektefødde sønn i trua. Og det vil nok si at Timoteus er kommet til tru ved Paulus sitt virke. Og så har han samtidig vært Paulus sin medarbeider. Og så ønsker han nåde og miskunn og fred inn i Timoteus sitt liv. Og så presiserer han hva oppgaver Timoteus fikk. Da jeg drog til Makedonia, sier Paulus, ba jeg deg om å være værende i Efesus. Og det var med et bestemt hensikt, så du kunne formane visse folk til ikke å fare med framand lære. Og er det noen parallell til vår situasjon i dag i disse brevene, så må jo det være dette med fremmende lære. Det vil si vranglære, lære som ikke hører den sunne tru til, som strir med den sunne lære, med det ikke heller bygger den sunne tru, men som fører på avveier. Og det jeg synes samtidig, det er nok så talende og ganske starkt egentlig med tanke på hva makt fremmed lære kan få, og hvor den kan vekse fram. For dette er altså i Efesus. Og i Efesus, der hadde jo Paulus virket ganske mye. Det var også apostel Johannes. Det var en veldig sentral menighet for Litt-Asia, denne menigheten i Efesus. Og når Paulus reiser derifra, vet dere, så samler han også disse eldste borti Milet, som er fortalt om apostelgjerningene, og heller en avskedstale til de eldste i Efesus. Og da gir han også klart for dem at om det nå er noen som går seg vilt der borte i Efesus, iblant dere, så er det ikke min skyld, sier Paulus, fordi jeg har forkynt dere hele Guds råd. Jeg har undervist i alle ting. Og var det da noen plass så en skulle tenke seg at det ikke var grunnlag for fremmed lære, så måtte det være der en apostel hadde vært og forkynt hele Guds råd og alt som er i å forkynne til frelse. Men nettopp der i Efesus så vokste altså fremmed lære. Og da det kunne skje i en slik en sammenheng, så sier det seg selv at da kan og vil det skje i alle sammenhenger. Slik at Paulus måtte faktisk sette igjen Timoteus, og det er for så vidt ganske dristigt av Paulus å gjøre det, for Timoteus var en forholdsvis unge mann, veldig unge antagelig, og enda til så gir han denne oppgaven å ha en funksjon der, å bli værende i Efesus, så du kunne formane visse folk til ikke å fare med fremmed lære. Og dette blir gjentatt veldig mye ut gjennom disse pastoralbrevene, både 1. og 2. Timoteusbrev og i Titusbrevet. Dette med fremmed lære, dette med vrang lære. Og det er av en bestemt grunn. Og her er det også sagt at de ikke skal gi seg av med eventyr og endeløse ettertavler. Andre plasser er det også ofte omtalt at de fer med tomt snakk. Det vil si, det er ikke noe substans, det er ikke noe innhold i det de forkynner. Vranglærere kan nemlig egentlig ha to måter å opptre på. Det ene er når det blir talt direkte vrangt og imot Guds ord. Og det andre er når det blir talt uten innhold, slik at det ikke blir formidlet et sant budskap. Og det er faktisk den siste måten, når det er tomt snakk, at det ofte er vanskeligst å avsløre og påtale og veilede i forhold til vranglære.
Der det åpenbare avvik, der har du liksom noe å forholde deg til. Men der det er mer et tomt snakk, der er det vanskeligere egentlig å angripe og påtale. Men uansett hvordan vranglære måtte være, så har det denne funksjon som Paulus, denne negative funksjon som Paulus her påpeker. Slikt fører snarere til unyttig strid enn til å tjene Guds råd til frelse i trua. Poenget er altså, det som blir forkynt skal tjene Guds råd til frelse i trua. Og det som ikke gjør det, er vrangt. Enten det nå er av den typen som det er tomt innholdsløst, eller det er direkte etter sitt innhold vranglærende. For, sier han, endemålet for boet er kjærlighet av et rent hjerte og et godt samvitt og ei ærlig tru. Det er poenget. Ei ærlig tru. Ei sann tru. Slik starter altså Paulus disse pastoralbrevene og disse to brevene til Timoteus og påpeker nettopp det som jeg nå har sagt. Altså, jeg må si derfor at det ikke er vrang lære, men at det som skjer i den kristne forsamling tjener Guds råd til frelse i troen på Kristus. Der er ellers brukt et annet uttrykk i kapittel 3, som jeg også vil nevne slik innledningsvis. I kapittel 3, og vers 15 og 16, der er det et par vers som sier noe generelt om disse brevene, at de skal lære oss hvordan livet i den kristne forsamling skal være. Der heter det slik, ifra vers 15, «Men i fall jeg dryer, vil jeg at du skal vite hvordan en bør ferast i Guds hus, som er den levende Guds kirkelyd, støtte og grunnvoll for sanninger. Og det må alle sanne, og denne løgndommen i Guds frykt er stor. Gud åpenbare kjøt, rettferdiggjort i ånd, sett av engler, forkynt for folkeslaget, trudd i været, oppteken i herligdom.» Paulus har en tanke om å komme til Timoteus. Det står der i vers 14. «Dette skriver jeg til deg, ennå jeg voner at jeg snart skal komme til deg», sier han. Men så legger han til, «Men dersom det skulle drye, så er det noe som jeg må få sagt deg, noe som er avgjørende viktig. Du må altså lære hvordan en skal ferast i Guds hus.» Og da forstår vi umiddelbart, og ikke snakk om en skal gå med lange eller korte steg, om en skal gå med hoved bøtt mot å se ned eller se opp, eller hvordan en skal føde seg der på og stedle seg slik i det ytre på bedehuset eller i den kristne forsamling. Men når det er talt om hvordan en bør ferast i Guds hus, så er det hva som bør skje i Guds hus. Hvordan arbeidet der skal være, hva som er poenget med i det hele tatt å ha et Guds hus, og hva er det som er poenget å oppsøke Guds hus, hva er det som skal skje i Guds hus. Det er poenget. Og dette, sier han, det vil jeg si deg noe om. Og så sier han en ting som kan virke underlig i første omgang, men som er veldig viktig å få tag i. For at han sier, definere Guds hus som er den levende Guds kirkelyd. Det er i og for seg greit. At den kristne forsamling, Guds hus, det er den levende Guds kirkelyd, eller den levende Guds menighet. Det er Guds folk som er samlet. Men så følger han til, støtte og grunnvoll for sanninger. Der kunne han jo kanskje mest tenkt seg, det skulle stå motsatt. At menigheten, Guds kirkelyd, forsamlingen, den hadde sannheten som sin støtte og sin grunnvoll. Og det er jo sant. Det leser vi andre plasser i skrifter.
at det er talt om en grunnvoll som er lagt, og der hjørnestein er Kristus Jesus. Og den grunnvoll, den gjelder det om å bygge på. Og når en bygger på den, sier Jesus, så skal ikke noen makter, heller ikke helvetes porter, kunne få makt over den kristne forsamlingen. Så at det er en grunnvoll, en sannhetsstøtt, og en sannhet som den kristne menighet baserer seg på, det er rett. Og det er vi helt avhengig av. Men det er ikke det som står her. Her står det altså noe annet. Her står det at den levende Guds kirkelyd, den er støtte og grunnvoll for sannheten. Her står det altså ikke at den bygger på sannheten, men at ut ifra menigheten, den kristne forsamling, så skal sannheten gå ut. Det skal være inn på denne jord, inn på syndefallets jord, der det er så mye løgn, der det er så mye usant, der skal det være en plass der sannheten finner støtte, der sannheten har en plass å bo og arbeide ut ifra, og det er den kristne forsamling. Og det er et svært perspektiv på den kristne forsamling. At oppi alt som skjer på denne jord, så er det en plass der sannheten, og det vil si der Kristus som sannheten, der Guds ord som sannhet, skal finne sin plass og finne støtte og egen grunnvoll, som en altså Kristus og Guds ord kan arbeide ut ifra. Og det er den kristne forsamlingen. Enten det er på Saron eller andre plasser. Det er svært perspektiv. Og det er det som egentlig er utgangspunktet for hele disse pastoralbrevene. For alt det Paulus vil si til Timoteus og Titus, så er det har det sitt utgangspunkt i dette. Dere må huske på at den kristne forsamling er støtte og grunnvoll for sannheten. Og så må dere opptre i samsvar med det. Og da må dere si derfor at fremman lærer ikke får rom. At det vrang lærer ikke får rom. At det ikke oppstår unødige diskusjoner om uveselige ting, ettertavler og høgtider og slike ting. Og at det ikke blir tomt snakk i forkynnelsen, men at det blir formidlet et budskap som i samsvar med sannheten, og som et budskap som formidler selve frelsen, formidler Kristus, med alt som ligger i det, og til et helliggjort liv. Og når han da skal si altså noe mer om hva det betyr dette, at den kristne forsamling er støtte og grunnvoll for sannheten, så har han jo her da en opphoping av uttrykk, av sterke uttrykk i vers 16. Og det må alle sanne. Og denne løgndommen i Guds frykt er stor. Gud åpenbarer kjød. Slik er det altså i Kristus. Gud kom i Kristus i kjød, ble et menneske og viste seg for oss, slik at vi kan lære han å kjenne. Rettferdiggjort i ånd, sett av engler, forkynt for folkeslaget, trudd i været, opptekende i herligdom. Det er noen i kort form dette som skal forkynnes ut ifra den kristne forsamling. Når vi så leser disse brevene, så har det et hovedmoment i dette med den sanne og sunne lære, og med det med den sanne og sunne tro. Men for at det skal skje, så blir det gjort oppmerksom på en del ting som må skje. Det må være medarbeidere. Det må være det rette tjenere i denne forsamling, i den kristne forsamling. Og derfor sier han til Titus, Paulus, i kapittel 1 og vers 5: «Jeg let deg være att på Kreta for at du skulle ordne med det som ennå sto att, og innsette eldste i hver by, såleis som jeg bød deg.» Det er en viktig sak
Altså eldste, det vil si at det er åndelige ledere rundt omkring i de forskjellige forsamlingene. Det må det sydes for. Og her har det evangeliet vært forkynt, og det har vært opprettet en forsamling på Kreta. Men alt var ikke kommet i rette skikk enda, for de hadde ikke fått et skikkelig åndelig lederskap. Og det skulle Titus syde for skjedde der. Og det er flere forskjellige typer tjeneste, men det er særlig dette med tilsynstjenesten som er omtalt i disse brevene, men også andre typer tjeneste. Og så blir det jo veldig tydelig at altså, det er ikke hvem som helst som skal ha oppgaven av en kristen forsamling. Det er stilt krav til disse. Det er ikke andre krav enn de som ligger i de ti bud og formaningene generelt, for Guds vilje er jo alltid den samme, en og den samme for alle mennesker. Men for de kristne lederne blir dette aktualisert på en særskilt måte, fordi disse skal være forberedte for de andre, og med det så er det viktig hvem disse er. Og nå leser jeg slik en opprekning, og det er jo slik at den som både forkynner og har andre oppgaver i Guds rige, kan jo lure på, egentlig når en leser slikne avsnitt, om en burde pakke sammen og reise hjem, fordi en synes jo ikke at en strekker til i forhold til dette, men samtidig så er en nødt til å la Guds ord stå og få tale til oss og gjøre sin gjerning på oss. Det hette i kapittel 3 i det første brevet til Timoteus, ifra vers 1. Det er et troverdigt ord. Om noen gjerne vil ha et tilsynsembete, så er det en god gjerning han har lyst til. De forlyt en tilsynsmann være ulastende, mann til ei kvinne, edruelig, viselig, verdig, gjestmild, dugende til å lære andre. Ikke drikkfeldig, ikke valdelig, men mild, ikke stridslysten eller pengekjær. Han må styre huset sitt vel og ha lydige barn med høvisk ferd. Men den som ikke vet å styre sitt eget hus, hvordan kan han ha omsut for Guds kjørselyd? Han må ikke være en ny omvendt, så han ikke skal blåse seg opp og falle under samme dommen som djevelen. Han må også ha godt vitnemål for de som er utenfor, så han ikke skal verte til spott og gå i djevelens snare. Likeens må tjenerne i kirkelyden være aktverdige, ikke tvitunge, ikke lystne på mye vin, ikke ha hug til skamlig vinning. Det må være slike som hegner om løgndommen i trua i et godt samvitt. Disse også skal først prøves, så skal en la deg tjene i kirkelyden om de er lastende. Likeens kvinnene, de lyt være verdige, ikke fare med baktale, men være edruelige og trufast i alle ting. En tjener i kirkelyden skal være mann til ei kvinne, oppse barna sine og styre huset sitt på en god måte. Stoppa der. Tilsvarende er det også sagt i Titus brevet, og noe av det samme i andre sammenhenger. Jeg skal ikke gå gjennom alt det som er talt om her. Noen ting er jo veldig slike, hva skal jeg si, hverdagslige ting, at den som skal være, ha et åndelig lederskap skal være gjestmild, altså gjestfriheten skal stå høyt i den som er en åndelig leder. Og hvis en tenker opp under historien, så er det vel gjerne få plasser der har vært så mye gjestfrihet som i prestegårdene rundt omkring på bygdene, der prestekonene ofte har hatt en veldig viktig funksjon på akkurat det området, og fungert i den sammenheng. Så er det et uttrykk som er sagt her om disse tjenerne, at de skal være aktverdige, ikke tvitunge. Det vil si ikke tale med to tunger, men være tydelige i det de sier. Og det synes jeg er et ord i vår tid. For vi lever i en tid der en vil prøve å tale på en slik måte og kompromisse og famne så bredt at en blir utydelig. Men her står det at en ikke skal være tvitunga
i måten en opptrer på. I kapittel i Titus kan vi også ta med noe som sier litt om det som også går på det kristne livet. Det heter i Titus 2, 1, og du skulle lese flere vers, men bare litt grann der også. Men tal du slik det sømmer seg for den sunne lære. Legg merke til det. Tal slik det sømmer seg for den sunne lære. Og så står det i kolon. Eldre menn skal være edruelige, verdige, sindige, sunne i trua, i kjærleiken, i tålmodet. Like en skal eldre kvinner i si ferd føre seg slik det sømmer seg for heilaget. De skal ikke føre med sladder, og de må heller ikke ligge under for drikk, men de må være lærere i det gode. Såles at de kan lære de unge kvinnene å elske mennene sine og barna sine. Til å være sindige, rene, huslige, gode, lydige mot sine egne menn, så Guds ord ikke skal være spottet. Så står det en del ting til. Og dette som her er veldig praktiske, konkrete ting som går på livet, det er omtalt som slik som sømmer seg for den sunne lære. Den sunne lære, det er et begrep som går igjen, og som taler både om det som har med selve frelsen å gjøre, og konsekvensen av det med tanke på livet. Noe av dette som på en særskilt måte blir understrekt, og som skal prege den kristne forsamling, det er at det må være vekt på forkynnelsen. I kapittel 4 i det andre brevet til Timoteus, der begynner det slik. Jeg vitner for Gud og Kristus Jesus, som skal dømme levende og døde, og ved hans komme og hans rike. Og så står det et kolon med tanke på det som kommer. Men legg merke til hvor stark Paulus her uttaler seg. Jeg vitner for Gud og Kristus Jesus, som skal dømme levende og døde, og ved hans komme og hans rike. Altså, han tar på en voldsom sterk måte Gud til vitnesbyrd og til garantist for det han nå skal si. Det vil si, det som nå skal sies, det er så avgjørende viktig at det må festes i det største og mest grunnleggende som kan. Og hva er det som skal sies? Forkynn ordet. Vær budd i tid og i utid. Overtal, overtyd. Tal til rette og tal til trøst. Påminn med alt langmod og all lære. Den altså formaning om å forkynne ordet, den blir voldsomt sterkt begrunnet. Og det viser oss at det som det står og fedler med i den kristne forsamling, det er at Guds ord blir forkynt. Og da blir forkynt rett. Slik at en overbeviser, overtyder i det en forkynner. At en taler til rette og taler til trøst, taler med påminning, med alt langmod og all lære. Så står det også, vær budd i tid og i utid. Det står ikke tal i tid og i utid. Det er samme tider en siterer dette som om det stod at forkynn ordet i tid og utid. Det står det ikke. Det står forkynn ordet. Og så står det, vær budd, altså forberedt i tid og utid, slik at når i enhver anledning det legges til rettes, så forkynner du. Og det betyr nå i det minste at den bør være forberedt når en stiger på talerstol og forkynner, slik at en har noe å fare med i forkynnelsen. Forkynn ordet, der ligger det avgjørende i dette. Og så har vi altså sagt at det er et særskilt forhold til vranglærer og i dette som her blir tatt fram i disse brevene. Og la meg si litt mer om det. I det første brevet til Timoteus og i kapittel 6, der heter det slik ifra vers 3-5. Der som enkvann fer med framand lære,
og ikke held seg til vår Herre Jesu Kristi sunne ord. Og dette med synd er brukt flere konger. Somme tider har talt om sunne ord, noen ganger har talt om sunn lære, og så har det talt om sunn tro. Og dette henger altså ihop. En må bruke det sunne ord for å få fram den sunne lære, for at det skal bli en sunne tro. Og det som avviker fra det, det må en både passe seg for og tale til rettes. Dersom enkvann fer med framann lære og ikke held seg til vår Herre Jesu Kristi sunne ord og den lære som hører Guds frykt til, da er han hovmodig og skjønner ingenting. Han er bare syk etter stridsspørsmål og ordkrig, slikt fører bare til misunning, strid, spott og vonde mistanker. Og stadig krangel mellom mennesker som har en fordervet hug og har mist sanninger, og som ser på gudsfrykta som en veg til vinning. Og er det også noe som karakteriserer framman lære, så er det at den fører til strid. Og er det noe som kjennetegner den åndssituasjonen som vi har i kristenheten i Norge for tiden, og særlig med tanke på innen den norske kirken, så er det strid. Framman lære, vrang lære, fører alltid til strid. Fordi den kolliderer med det som er der i utgangspunktet, nemlig den sunne lære. Og det fører ingenting godt med seg, står her. I det andre brevet så står det i kapittel 2, og ifra vers 14. Dette skal du minne om, for Guds åsyn skal du bye deg at de ikke skal ligge i ordkrig til ingen nytte, men til undergang for deg som hører på. Legg vind på å kunne stige fram for Gud som enstom står si prøve. En arbeider som ikke har noe å skamme seg over, en som legger fram sanningsordet på rett vis. Vend deg bort fra det vanheilige tomme snakket, for de går bare videre og videre gudløse. Ordet dere vil ete om seg som villkjøtt, mellom deg er Hymenaeus og Filetus. De har fare vill fra sanninger, for de sier at oppstå alt har vært, og de riv ned trua jo somme. Her er det også nevnt et helt konkret eksempel på vranglære. Det kan jo være så mangt. Men uansett så ligger det i dette at det fører bare negative ting ved seg. Det fører strid med seg, og det fører til at selve innholdet forsvinner. Det er tomt snakk, det hele. Og som motsetning til dette, så formaner da Paulus Timoteus til å legge vind på den sunne lære, den sunne tru, og også på selve det kristne livet. I det kapittel 1 og vers 10, der er det en sammenheng der det er nevnt opp forskjellige synder, og poenget er ikke de forskjellige syndene som er oppnemt, men der er både i vers 9 og vers 10 er det oppnemt ganske mange forskjellige synder, og så slutter det med å si: og hva det ellers kan være som strir imot den sunne lære. Og når vi tenker på lære, så tenker vi gjerne mer slik truslære, dogmatikk, men her er det altså en livsførsel, syndig livsførsel, som sies å være imot den sunne lære. Og da er det presisert den sunne lære etter evangeliet om Guds seleherligdom, det som har vært tiltrudd meg. Den sunne lære er her altså definert som evangeliet om Guds seleherligdom, slik det er forkynt av Paulus. Og et liv i strid med Guds bud er med det i strid med den sunne lære, altså det i strid med selve evangeliet. Og en av de ting som her er talt om, det er menn som ligger med menn, altså homofilispørsmålet. Og det er jo noe av det som har vært en stor debatt i den norske kirken de siste årene.
om det med homofilt samliv er i strid med evangeliet eller ikke. Det så, og da vil jo, nå sier jo et samlet bispekollege at det er det ikke, ved at de sier at det ikke er kirkesplittende. De sier, halvparten av de, at homofilt samliv og samkjønn og ekteskap, i alle fall det siste, er i strid med Guds ord, rent etisk sett. Men, sier de, det er ikke av en slik en karakter at det bryter enheten i kirken, fordi bekjennelsen vår sier at det er nok om å være enige om evangeliets forkynnelse. Og så sier de, dette bryter ikke med evangeliet, for det er et etisk spørsmål. Og så har vi det skilt, det som går på lovens tale, og det som har med kristne etikk å gjøre, ifra selve evangeliet. Og som om man kunne opptre med livet uavhengig av evangeliet. Og opptre med de 10 bud og Guds lov uavhengig av evangeliet. Men her sies det jo med rene ord at det som går på menn som ligger med menn, det er i strid med den sunne lære etter evangeliet om Guds selvherligdom. Her står det jo med rene ord at den type livsførsel som all type synd er i strid med selve evangeliet. Det vil si, det går ikke an å leve på disse måter som her er talt om, og samtidig ta del i evangeliet. Det er det som står. Derfor må det føre med de forskjellige synder som her er oppnemt, og hva det ellers kan være, som det står. Her er bare noen eksempel som nevnt. Hva det ellers kan være som er i strid med den sunne lære, der må en komme til omvendelse i forhold til det for å eie del i evangeliet. I kapittel 4 og vers 6 så er det også talt slik, når forskjellige ting som er nevnt som man skal forkynne, når du legger dette fram for brødrene, da er du en god Kristi Jesu tjener, som tek næring til deg av orda i trua og den gode læra som du har fulgt. Altså tek næring til deg av orda i trua og den gode læra som du har fulgt. Her er det talt om truna og den næring som truna trenger, og det knyttes til dette med den gode læra som er i samsvar med både det Paulus har forkynt og det også Timoteus har fulgt. Vi leser de to første versene i kapittel 4 i det andre brevet, der det stod om å forkynne ordet. Og der blir det født til i vers 3, etter det er understrekt hvor viktig det er å forkynne ordet. For det skal komme en tid da de ikke skal tåle den sunne lære, men etter sine egne lyster skal de ta seg lærere i mengdevis, ettersom det klør deg i øyra. Ettersom det klør deg i øyra, det betyr jo kort og godt ettersom de selv finner det greit. Det de synes det er greit å høre og ta imot. Og så vil det være mengdevis slik at en hver en eller annen plassen og på et eller annet vis kan oppsøye det han finner greit for seg selv. Slik vil det komme til å bli, sier han. Og for at det ikke skal bli slik, så er det altså ordet må forkynnes. Og ordet må forkynnes i sin helhet. Alt i Guds ord. Hele Guds råd til frelse, som Paulus understreker til disse eldste borte i Efesus, det må forkynnes. Slik at det ikke kan gå seg vilt på grunn av mangelfull forkynnelse og mangelfull undervisning i Guds ord. Det er vårt sagt når en sammenligner disse to Timoteusbrevene med dette tredje pastoralbrevet brevet til Titus, at Timoteusbrevene de er særlig opptatt med den sunne lære, slik som man har understrekt. Mens Titusbrevet i særlig grad er opptatt med de gode gjerningene. Det henger ihop. Der den sunne lære er, der vil det også resultere i gode gjerninger. Ikke med tanke på
på som frelses fortjeneste. Det har dere hørt så mye om at det vet dere på forhånd, at en ikke blir frelst ved gjerninger. Men disse gode gjerninger som føler av troen med tanke på det som er godt for våre medmennesker. La meg bare ta med to eksempel på det ifra Titus brev. Der står det i det siste kapittelet, altså kapittel 3, så står det i vers 8, der er troverdig ord, og dette vil jeg du skal innprente, så de som tror på Gud må legge vind på å gjøre gode gjerninger. Det er godt og ganglig for mennesker, står det. Altså dette skal innprente, dette som det er forkynt, og det som er talt rett før, det er egentlig om frelsen. Han skal forkynne frelsen så tydelig, og rettferdiggjering ved nåde og tro, det skal han forkynne så tydelig, og innprente de slik at det fører til, med andre ord, at det blir lagt vind på gode gjerninger. For det er godt og ganglig for mennesker. Vi skal altså være opptatt med det som er godt og ganglig for vår nabo, for vår neste. Og ikke bare for våre naboer, for dere som bor på Bryne, men også de naboene som dere har nede i Tanzania, eller borte i Syria, våre medmennesker der de måtte være. Våre gode gjerninger er ikke bare avgrenset til våre aller nærmeste i familie og naboskap, men vi lever jo i en globale tid, der vi har naboer og medmennesker, vår neste, som vi møter på fjernsynet fra alle verdensdeler hver dag. De skal inkluderes i våre gode gjerninger. Og i vers 14, i samme kapittelet, våre egne folk lyt og lære å gjøre gode gjerninger når det trengs, så de ikke skal være uten frukt. De lyt lære å gjøre gode gjerninger. Det er ikke nødvendigvis slik at det skjer av seg selv. Det må læres. En må være så bevisst på det når det trengs, så de ikke skal være uten frukt. Det finnes altså ikke sunn tro uten at den bærer frukt i gode gjerninger. Hvis en ser på dette rent kirkehistorisk, så vil det med gode gjerninger i stor grad falle inn under det vi kaller diakoni, altså det å tjene andre med gode gjerninger, omsorg på ulike måter. Og i kirkehistorien er det slik at de gode gjerninger, diakonien, har vært avgjørende for at evangeliet har gått fram. Den første kristne tid, når ekspansjonen av evangeliet var rundt Middelhavet, de første 200-300 årene, kanskje de første 500, så ekspanderte kristendommen i en fart som man aldri har gjort, hverken før eller senere. Det var enormt som dette slo om seg. Og der det startet med så veldig få, disse håndfull inne i Jerusalem, Og så spredde det seg. Og på hva vis? På to måter. Det ene var at folk vitnet forkynte, og det andre var at de gjorde gode gjerninger. De kristne ble kjente for sine gode gjerninger. For at de tok seg av syke, for at de tok seg av fattige, for at de hjelpte alle som var i nød. Og så ble folk interessert og lurte på hva for i all verden gjør de det. Så forstod de at det her er det noe som ligger djupere enn ikke denne person. Og så ble deres gode gjerninger et vitnesbyrd og en åpning for å forkynne evangeliet. Et par ting, et par ord mot slutten, nå skal jeg øyeblikkelig si amen, om selve, om Timoteus, slik at vi får med litt grann knyttet til han, og Paulus sitt forhold til Timoteus.
Timoteus, han hadde en gresk far og en jødisk mor, leser vi i apostelgjerningene. Og det er jo mødrene som bestemmer om de er jøder eller ikke, så han var med det jøde. Han var altså vunnen ved, for troen og ved Paulus sin forkynnelse. Han hørte til en av disse kirkelyderne der borte i Litlasia i Lystra, og han var en nære venn og medarbeider med Paulus, og han var også med Paulus på den andre misjonsreisen. Så det er også en interessant ting som skjer. Det er at Timoteus blir omskoren. Men det blir ikke Titus. Paulus nekter bom å omskjere Titus, men han omskjere Timoteus. Er ikke det inkonsekvent? Nei. Fordi når det gjaldt Timoteus, så ble det stilt krav om at han måtte bli omskoren for med det å få del i frelsen. Og da sier Paulus, da legger du en gjerning til grunn. Og med det så sa han bom nei til å omskjere Titus. Men Timoteus lot han omskjere, står det, av hensyn til jødene, for at han skulle virke blant jødene, og for at det der ikke skulle lukke seg i utgangspunktet, så gjorde han det av rent pragmatiske grunner med tanke på tjenesten, ut ifra det prinsipp som Paulus sier, som en hedning blant hedninger og som jøde blant jøder. Altså det han tilpasste det ytre for at evangeliet skulle nå fram. Timoteus, han var en unge mann, og han hadde fått en særskilt nådegaveutrustning. Men disse fortolkerne, de leser det slik at de mener Timoteus var litt for sakte av seg, og at han hadde lett for å bli motløse og se mørkt på ting. Og det er jo ikke bra, men det kan være bra for oss at han var slik. For med det så har vi fått noe av det sterkeste trøsteord i dette brevet, disse brevene til Timoteus. Ikke minst i kapittel 2, i det andre brevet, mente jeg å si, og i kapittel 1, vers 6 og 7, med tanke på tjenesten. De forminner jeg deg om at du kveiker opp at den nådegave er fra Gud som er i deg etter at jeg la hendene på deg. Det kan være en nødvendig oppfordring til noen kvar til tider, at den ikke lar sin nådegave slokne, men at den blir brukt og tent opp igjen. For, sier Paulus, for, så kommer begrunnelsen, for Gud gav oss ikke en ånd som verker motløse, men en som verker kraft og kjærlighet og visdom. Det er ordet trong Timoteus. Og ved at han trong det, så har vi også fått det. Og så trenger nok vi også det ofte dette ordet. Timoteus var også en mann som Paulus ønskte å ha tett innpå seg. Og han ønskte særlig når det gikk mot slutten på Paulus sitt liv, at Timoteus skulle være der. Og andre Timoteus brev, det er det siste brevet Paulus skrev. Og det er et brev som han skrev helt opp imot sin død. Og han visste, Paulus, at nå står døden før. Slik at andre Timoteus brev, det er et pastoralbrev, altså et brev med tanke på tjenesten, og samtidig så er det Paulus sitt avskedsbrev, og derfor er det et veldig personlig brev på mange vis, og noe av det personlige kommer til uttrykk i måten han ønsker Timoteus skal være nær, trøste han og hjelpe han, men det er også personlig ved at han skriver her om sin egen avslutning, Paulus, og det skal vi la bli det siste i kveld, når Paulus mot slutten av sitt liv, etter å ha stått i tjenesten, og skriver til en unge medarbeider som skal føre tjenesten videre. Så skriver han i kapittel 4 fra vers 5, «Men vær du edru i alle ting, liv vondt, og gjør en evangelists gjerning, og fullfør tjenesta di.»
for alt nå vart jeg offret, og 10 stunder til de skal fare herifra. Og da mener han ikke at han skal reise fra Roma som han er, men at han skal fare ut av dette livet. Jeg har stridd den gode striden, fullenda løpet og holde fast på trua. Så ligg nå rettferdskransen ferdig for meg, den som Herren den rettferdige dommeren skal gi meg på den dagen. Ja, ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme. Paulus ser frem, så ser han en rettferdskrans som ligger ferdig, som han nå skal få innta, henge på seg. For han har fullført løpet. Men det samme gjelder for alle som har elsket hans, det vil si Jesu, komme. Hans komme til vår jord, til soning for vår synd, og som også elsker dette, han kommer igjen. En rettferdskrans som ligger ferdig. Og det er den kransen som Paulus er så opptatt med å bli ivaretatt, ved at det ordet blir forkynt, sant, og at det vranglærer ikke for rom, slik at det løpet kan bli fullført og kransen inntatt.